Hei og velkommen til nok en video på min kanal. Anders Solum heter jeg, og der er fotballskills kanalen for deg som elsker fotball. I dag så har jeg tatt turen til Holmlia. Her er det gutter fra Holmlia som skal utfordre meg og Mathias. Nabil her, han skal stå i mål. Er du klar for det? Yes! Skal redde alt? Ja. Og så skal vi utfordre gutta bak der. Så vi skal kjøre tre øvelser, og så er det best av tre. Og så må vi selvfølgelig ha straff på taperen. Første vi skal gjøre er en straffekonk. 2 mot 2 i dag. Så får vi se om gutta fra Holmlia klarer å slå meg og Mathias. Vi skal ha tre forskjellige øvelser, og det første vi gjør er en straffekonk. Vi kan samarbeide, det er lov å hoppe over ball og så videre, men vi skal skyte på de klassiske 5 stedene. Oppe til høyre, nede til høyre, midt i mål, nede til venstre og oppe til venstre. Det er de 5, og når du har skutt på ett sted så har du brukt opp. Hvem skårer på flest, det får vi se. Vi starter med gutta fra Holmlia. Du hopper over, ja. Og så legger jeg den lavt til venstre. Ok. Det er ikke noe verre enn det, egentlig. Ja, ja. Det er greit. Ja, jeg tar den, ikke sant? Ja, du tar den. Jeg tar den. Ja. Bare legg den i venstre, legg den i venstre. Jeg gidder ikke å bli med. Ja da! Ja, hva gjør vi nå? Du tar. Skal jeg skyte? Jeg får prøve ned til høyre da. Ja, skal jeg gjøre noe? Du hopper over og later som du skyter til det eneste. Ok. Skal jeg prøve å ikke løfte den? Kan jeg vippe den opp av skyen? Er det lov, eller? Ok, for vet du hva du gjør? Vipp den opp med meg. Og så prøver jeg å klinke den i venstre kryss. Ja, herlig. Åh! Er det mulig? Wow! Det var nærme, ass. Det er nærme. Det er sykt. Du må variere litt mellom høyre og venstre, kanskje. Tar du venstre siden, eller du tar høyre en gang til? Ta opp til høyre, da. Opp til høyre? Skal jeg hoppe over, da? Greit. Ok, jeg hopper over. Mathias skyter opp til høyre. Nei, nei, nei. Jeg lurte i hvert fall keeperen, da. Ja, ja. Kjør hullet midten. Ja, jeg tar midten. Jeg vil prøve sånn tornado-greie. La oss bare prøve mirakel. Men vil du chippe, eller vil du legge den langs? Det kan bare trylle og så under. Men hvis du chipper, det ser litt mer fancy ut. Ja. Jeg vil prøve den mirakel-greie først. Mirakel? Ok, ja. Jeg vet ikke hva mirakel er, men bare prøv. Bare prøv. Skal jeg chippe, eller hva? Nei, skal jeg hoppe opp. Skal jeg skyte på midten? Det var knallhart, men hvis du hopper over og finter han til en av sidene. Okay. Du finter han til høyre. Ja, for det bestemmer jeg. Ja, okay. Ja, det er gøy. Jeg tenker å ta Rabona i krysset, faktisk høyre kryss. Ja. Det er høyt nivå, men man må jo prøve. Ja, det jeg gjør nå, jeg bare står her, jeg vil bare skyte en bein bare. Ok, nå må vi nesten score. Vi har 2 skudd igjen. Vi har dritt oss litt ut, fordi begge er i venstre side. Men skal vi ta den nede da? Ja, jeg skyter. Starter du? Ja, så skal jeg prøve å finte han over i høyre. Jeg legger den i høyre langs på gulvet. Høyre hjørne. Ja, greit. Men det du gjør, bare la som du vipper den opp. Ja, ja. La som du vipper den opp, så bare legger jeg den i høyre. Ja, greit. Så bare vinner jeg. Oh, det er sterkt. Skal jeg prøve Rabona da, eller vil du prøve? Oppe til venstre? Oppe til venstre med Rabona. Ellers skal vi gå for seier.
Prøver av båna. Prøver av båna? Ja. Ja, du prøver. Så tar du eventuelt. Ja. Det blir jo ekstra straffer hvis det blir gjort. Jeg kan hoppe over det. Ja. Opp til høyre. Nei, venstre. Ja. Da er det uavgjort omkamp. Nå er det egentlig fritt hvor du vil skyte. Du må melde til kamera hvor du vil skyte, men det er første mål vinner. Fortsatt de fem stedene som gjelder. Jeg tror jeg setter en fritt valg til venstre. Ja. Langs bakken. Ja. Det er jo der jeg treffer hele tiden. Ja. Oh, den er god. Den er... Han feirer med en volley, ja. Ja. Skal jeg ta Rabona da? Ja. Rabona i... Vi står og stiller oss opp. Hver vår side. Du hopper over. Ja, hvis vi begge står på hver sin side, så kan vi begge ta den. Ja. Så jeg tar Rabona i venstre. Og opp til venstre. Ok, bra jobba. 1-0. Vi må skjerpe oss, Mathias. Nå er det neste konkurranse. Bind for øynene, og så skal du snurre 10 ganger rundt ballen, og så er det å treffe mål. Ja, fortsett, fortsett. Det. Fire. Fem. Fortsett. Det var en runde igjen. Nei, bror, hva? Du kan... Jeg vet hvor jeg er det. Der, nå kan du skyte på mål. Du kan skyte på mål. Ja. Det, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Da kjører du litt, da. Åh. Nei, det var bom. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10. Gål, Larsson! Yes, der er 1-1 i konkurranser. Vi skal avgjøre det med en volleykonkurranse. Du går i mål, og skal selvfølgelig redde så mange som mulig. Og så er det den som skårer flest mål, som vinner totalt. Det var challenge mot gutta fra Holmlia. Vi kan jo klappe litt for dem. Bra jobba, gutta. Nå er det tid for straff på taperen.
Hahaha.